Hallo. Hei. Skal du på de Halloween-greiene, eller? Nei. Eller... Kanskje. Jeg vet ikke. Skal du? Bli med. Ok. Ok? Ja. Greit. Da får vi sammen. Ja. Hallo. Hei. Gjorde du noe gøy i helgen, eller? Nei. Prøvde å ringe deg på fredag, ass. Ja, jeg så det. Det skjedde så jævlig i helgen, ass. Nora kom hjem. Fikk med deg? Ja. Så hørte jeg at du hadde et fors. Jo, jo, jeg hadde jo det. Ja, nei, eller jeg hadde jo ikke det, men på en måte så... Så var det Vilde som nesten tvang meg til å ha det. Hun er helt gæren etter sånne revygreier, og så snakket hun med Eskil og sånn. Så til slutt så hadde ikke jeg noe valg, men det var ikke sånn at på en måte, jeg hostet det. Sånn, hun hadde det hos meg, men det var jo jævlig, jævlig kjedelig, ass. Ja. Okay, det var ikke sånn at jeg gikk glipp av noe. Nei. Magnus har bursdag på lørdag, da. Nei. Jo, yeah. Så jeg og meg hadde tenkt å gjøre noe fett for han. Ja. Jeg er fullt med, ass. Ja. Ja. Vi kan sørge for at han får pult for første gang. For å sette norsk gang, ass. Ja, ja. Ja, det blir lettest. For ingen noen av de der dansechicksa. Ja. Han likte dem, så du så. eller Vilde. Ja, ja, ja. Herregud. For han levde der Sado-drømmene sine. Ja, Dominatrix. Ja. Dominatrix. Ja, han er ikke god. Han er syk, ass.